Når du ser disse leilighetene her, klarer du da å tippe hvor vi er henne? Hvis du er riktig god å tippe, så ser du at vi er i Ramsdalen av alle plasser. Og nå skal vi treffe en jenta, skråstrek dama, som holder til bak denne døra her. Og det er ikke hva som helst jenta. Hun har nemlig gått fra Lindesnes til Nordkapp på litt over 4 måneder. Og det er jo litt av en prestasjon som er verdt å snakke om. Marie Eliassen snakker vi om. Hun bor hos foreldrene akkurat nå. Hun bor i Oslo til vanlig. Hallo, Marie. Hallo. Du, hvordan er beina? De har vært bedre før. Du landet, holdt jeg på å si, på Nordkapp på fredag. Hvordan var følelsen å komme fram? Det var rart, rett og slett. Litt sånn tomt nesten. Eller bare antiklimaks, som man sikkert kommer. Ja, det kan jeg tenke meg. Dette må vi bare snakke mer om. Vi får komme inn, ja. Ja, trivelig til i Ramsdalen, vel? Jo, det trives her. Ja. Skal jeg bare slå meg ned her, eller? Ja, bare sette igjen. Yes. Ja, det var jo litt av en bag da. 4 måneder og 6 dager brukte du, var det ikke det? Jo, ja. Det ble det. Du var aldri liksom inn på å gi opp på noe tidspunkt. Det var ikke så rått, eller? Jo, men det kan man vel si at det var, men det var liksom, målet var alltid å komme frem, så ja. Det var ikke noe snakk om å gi seg, nei. Du hadde noen bilder, er det på iPaden du har de? Ja. Vi må kikke litt her. Du tok noen enormt med bilder underveis. Ja, må jo ha noe å gjøre på når man er alene. Ja. Jeg tror ikke alt er kronologisk her, men det var jo snø under deler av turen her. Og akkurat her går du ikke alene, selv om du stort sett gjorde det. Ja, nei, dette er i påsken. Da fikk jeg med meg 3 venninner. Da gikk vi over Hardangervidda. Med pulk og ja. Det så jo fantastisk ut. Ja, det var veldig flott, men ja, det var litt vindfullt fra Haukeli på starten, men du ser det, ser det ikke så godt her. Ja, bare bla videre og se hva du har å by på her. Er det venninna du har fått med deg en? Ja, det er en av de 3 som du så i sted som ble med på Massiv Ruta, som det heter, som, hvor du går over Hardangervidda, Skarvheimen, Jotunheimen og Breheimen. Så du bare ventet på deg en eller annen plass, du? Ja, hun kom på hytta på Haukeli. Ok. Og så ble jeg med meg videre der. Ja, og så? Ja, hvordan var søvnen om nettene i teltet? Det kom seg etter hvert. Så her da, her har jeg vært 1 måned på tur. Her er jeg i Sjåk, det er rett etter hovedvenninna mi forlot meg. Og her, det var det umulig å finne plass å sove. Så her lå jeg sidelengs nedover bakken og måtte støtte opp under madrassen så jeg ikke skulle renne ned til siden. Ja. Så det, ja. Når jeg ser på deg, Marie, så jeg føler at du er en humørfull til dame, men du har temperament også. Vi må vise noen av videoene du tok, for du tar ikke bare stillbilder. Her er det, du har vel tatt litt sånn dumt valg. Du hadde tilbud om å ligge hos noen, men så ville du absolutt gå videre noen kilometer. Men den stien du skulle gå på, det var ikke verdens beste. Nei, det var lite badebasseng der. Jeg ble tilbudt å sove inne i natt. Takket nei til det. Hvorfor gjorde jeg det da? Bare fordi jeg skulle gå disse kilometerne. Jeg ble tilbudt utendørs jacuzzi. Så fikk jeg dette i stedet for. Eller valgte dette i stedet for. Slapping av. Jeg ble aldri kvitt vann. Eller mygg. Der var det vått, ja. Du var ikke bare ute i Vildmark også. Hva sentrum er det du er i her? Nei, her jeg kom til Røros. Og det, ja, det var litt sånn transportetappe for å komme seg her til. Fordi det var fortsatt litt sånn snø i fjellet. Men fikk du litt sånn luksusliv innimellom da, på hotell eller på kafé? Eller, hvordan? Ja, jeg er jo litt sånn enten eller. Så når jeg først kom til et tett sted, så var det bare å begynne å bruke penger. Så da var det ja, gjerne hotell og noen boller og ja, kafébesøk. Ja, for å kjenne det da. Ta så scrollet litt videre her. Ja, det var ikke alltid det var like godt skiføre, ser vi. Nei, det var en grunn til at jeg møtte på mer reinsdyr enn jeg møtte på folk på et tidspunkt her. Her har jeg akkurat fått meg ski på vei til Meråker, for det var umulig å gå uten. Ja. Men som du ser, så
Ja, både ikke overalt over skiføre. Du, vi må se et videoklipp igjen her. Når du kommer frem til en elv, det vil si, du skulle vel ha krysset den der elva mye tidligere enn du gjorde? Mm. Ja, nei, det er jo litt sånn, det var jo umerket sti, altså det var ingen sti, mener jeg, altså i Kjekafjellet. Så da er det jo... Hvor går denne Kjek? Og... Det ligger, det er i Trøndelag. Så det er jo, da er det opp til deg selv da, å velge hvor du skal gå. Så tok jeg en feil veivalg dagen før, og så endte jeg opp på feil siden av elv. Og så var det umulig å krysse den, for det var så mye strøm i elva. Så da ble jeg siste utvei å svømme over. Folk har jo gått over denne jævla elven før. Du må jo gå den. Og så er det sånn kraft og dritt, og så er det liksom ikke bare til å finne et annet sted. Det er jo faen en kriging på hver meter. Det er myre, eller så er det kraft. Nå har jeg svømt to ganger over med ting. Og selv om det ikke ser ut som det ikke er strøm i elva, så er det det. Jeg er kald. Og jeg måtte sikkert svømme to ganger. Fy faen. Ja, vi ser at du var reelt fortvilet der. Ja, det kan du si. Da skulle jeg gjerne være to stykker, rett og slett. Var det dramatisk på noen måte? Det var jo fint vær og alt, men i hodet mitt var det ganske dramatisk. Eller sånn, det var ikke dramatisk. Det var bare, ja, når du er så fortvilet, og du ser ikke løsningen på... Hva du skal gjøre. Hvor mange svømmeturer ble det over 11 år til slutt? Det ble tre ganger tur og tur. Så, ja. Det er flere bilder her. Det gikk bra til slutt heldigvis. Ja. Du må ha hatt noen enorme naturopplevelser underveis her. Ja, det var jo litt sånn, altså det var utrolig masse, altså et flott natur generelt, og hvertfall når det er fint vær da, så tar du litt mer innover deg. Og så i starten, så, når jeg så et reinsdyr, så var det sånn, gud, det er reinsdyr, sant? Men etter hvert så ble det jo som en hund. Der er, hallo, liksom. Det ble en så vanlig sak. Ja. Men når du sitter helt alene her og går helt alene i dagavis, for ikke å si vekesvis, du må være sterk mentalt. Hvordan er det å gå alene og snakke med seg selv og ikke ha noen å diskutere noe med? Nei, det er vel vanlig sak det også, egentlig. Altså, selvfølgelig, noen dager er jo litt tyngre enn andre, men... Det går jo i mye rutiner, det er jo, altså, dagen går jo fort, og så lenge man har litt internett innimellom og kan ringe hjem og legge ting ut på Instagram, så får du liksom snakke litt med folk hjemme, og så du føler de er med på tur allikevel. Kan vi se hva mer du har å by på her? Det teltet, hvor god ble du å slå opp det etter hvert? Nei, det ble ganske bra. Det gikk fortere og fortere, det gjorde jo det. Ja, ja nei, så det tok ikke lange tider det, egentlig. Nei. Ellers her. Smørte du matpakke, da? Hvordan gjorde du om dagene? Ja, dette var jo luksus å ha med skjeva, liksom. Så jeg merket jo etter hvert at jeg måtte inn med noe liksom, annet til lunsj, da. For på skituren så spiste jeg tørr mat til lunsj også. Men ja, skjeva med smør og pålegg, det ble luksus etter hvert. Ja. Du, hva var det som skjedde da du ble matforgiftet? Jeg tror jeg må ha fått i meg noe urent vann, fra springen faktisk, på en hutta jeg bodde på. Så da, ja, da var jeg over og ute i fire dager. Faktisk drukket en hel kopp med kaffe. Spist noen sjokoladebiter. Null lyst til å gå på tur i dag. Null lyst. Du skal pøsringe deg hele dag. Fy faen. Ligger hjemme i sengen min under en dyne. Fy faen. Hvert steg er slitsomt. Og så er det dritvåte snø, så jeg er iskald på beina. Og så er det av på maskinen hele tiden. Og jeg har ingen energi i kroppen. Ja, langt nede på dette tidspunktet, Marie. Det var sikkert mange ganger du lengte etter den varme, gode sengen og himmelen. Ja, men det var kanskje den sterkeste... Da var den følelsen sterkest. Akkurat da så
ønsker jeg meg kanskje et annet sted enn midt oppe i fjellet med all den våte snøen, altså. Jeg husker jeg har intervjuet deg en gang tidligere, det er sikkert 10 år siden. Da var du unge, lovende fotballjenta. Du har jo spilt i Haugar og i Avaldsnes. Men du har etter hvert lagt vekk ballen, og det er liksom friluft og turer det går i nå? Ja, og trening og klatring og hva som helst, egentlig. Det er bare... Ja, fotballskoene har lagt på hullet. Ja. Så bare all slags annen aktivitet. Apropos sko, legg den til sies. Vis hva du har. Du tok noe med bort til benken her. Det var, er det turutstyret vi kan kikke litt på her? Ja, skal vi se. Når du går på tur, så pleier du å gå med fjellsko. Men siden jeg har hatt så mye av og på med ski i denne turen her, så har jeg jo nesten bare gått i skisko. Ja. Hvor sletne er de? Nei, de er ikke mye Gore-Tex lenger, for å si det sånt. Da vasker de det minste. Ja, mamma de sa de var mugler når de kom frem her. Så det er jo hålet gjennom i alle retninger. Du må ikke lukte på dem. Ja, så det meste har gått opp i sømmene. Og... Er det bukser du har? Ja, det var jo på slutten da, så jeg er jo litt sånn, så det er vanskelig å holde seg på beina. Ja. Så da har vi fikk jeg to hål. Dette skjedde på innen en time. To hål på det knedet. Og ett hål på det knedet der. Ja. Så det... Du kan ikke hive deg, men det minner dette. Ja. Rammer det inn. Du, vi har vist litt snø og at det har vært litt kaldt og ufyselikt og sånt. Men det var jammig varmt da på noen tidspunkt. Er du inne i telt? Hva er det vi ser her? Ja, dette er i Padjelanta i Sverige. Det gikk innom Sverige der et sted. Og da snudde det om plutselig fra at det gikk med ski på beina til at det ble 30 grader. Og jeg hadde, ja, det var så vidt du overlevde der. Du ble vekket klokka 5 om morgenen av solsteik. Og bare allerede klokka 8, som du ser på filmen, så sitter jeg og bader i min egen svette. Så det var ikke anbefalt. Skikkelig rolig morgen. Slapp av. Kosa seg med kaffe. Kaffe, sjokolade. Og varm havregrøt. Liksom. Det er jo sånn... Det er helt ekstremt, liksom. På bildet her er du oppe i det høye nord. Fantastisk flott. Hvor er dette henne? Dette er i Reisadalen. Og det, ja, det er et flott bilde, men bak fasaden så er det... mye ormeblader og mygg. Ja, du klarer å få det fint i hvert fall, ser du ikke? Ja. Det er utrolig da. Ja, nei, det er jo flott, men som sagt så er det sånn, du tar et bilde og så må du legge fra deg telefonen og springe fra myggen. Ikke det molte, ikke det du vet her? Her er det molter, vet du, så jeg har plukket og har på havregryten for litt ekstra. Hvor mye mat skaffte du deg selv underveis? Molter er en ting, er det andre ting hvor du kunne... Nei, det var vel, du stopper vel der. Du fisker ikke, og den slags? Nei, det er ikke noe fisking, altså. Jeg hadde nok med å komme meg over 11 år egentlig, og ta av og på ski nå. Lars Monsen hadde invitert deg på et eller annet nå, hadde du slengt deg med og... Ja, men da hadde jeg måttet lært det meste her, tror jeg, av det som er å være villmarking. Det som kreves i villmarker, det er at du på en måte tåler litt mygg og klegg og den slags. Vi skal si at du er ikke så voldsomt happy, Marie, når du virkelig får føle dette på kroppen. Kleggen har fått et jævlig passende navn. Det er sikkert. Jeg kødder ikke når jeg sier at det er 100 stykker her innenfor 3 kvadraters omkret, så på seg. Areal. Åh, det er bare til å gå videre. Det blir jævla effektivt når du ikke kan sette deg ned. Ikke helt fornøyd her. Burde jeg lagt noen pip over av og til når du er temperamentsfull å høre med? Ja, det er vanskelig å finne ord som kan beskrive frustrasjonen der og da. Ja, jeg må innrømme selv, jeg hater mygg og sånt, og jeg tiltrekker meg det noe voldsomt. Gjør du det? Eller? Ja, jeg følte meg ganske populær der, ja. Egentlig. Og her ser vi, her har du fått oppe ved leggene, ser vi. Ja, det er ikke klegg her, er det mygg mer her? Ja, det er mygg. Det var det også nok av å hente i nord, kan du si. Du må ha en ny rekord, jeg. Med besøkerne. Fy faen, ass.
Ja, det er godt at det ikke er så mye mygg her i himmelen hos oss, holdt jeg på å si. Det er helt kolossalt her oppe. Ja, du må jo nesten gå inn i sånn meditativ prøve og bare telle til 10 og igjen og igjen, egentlig. Ja. Du, få se det siste bildet her nå, for her er du i mål. Dette var på fredag, altså på Nordkapp. Hvordan var den følelsen? Hadde du sånn 71 grader nord-følelse? Nei, jeg merket jo på en måte den siste uka gikk så fint. Det var liksom ingen altså, fint vær. Jeg visste at jeg kom til å komme frem på en måte. Så det var ikke noe sånn der en... Hadde dette skjedd rett etter elvekryssningen, så hadde jeg sikkert grenet når jeg kom i mål. Mens nå var det jo på en måte... Yes! Altså bare... Ja, og så var det jo ingen der som jeg kjente, på en måte. Ingen som ga deg gratis bil eller et eller annet? Nei, dessverre, altså. Jeg trodde liksom det skulle stå noe. Nei, så det var litt sånn tomt. Jeg var glad, men det var ikke noe sånn tårevåt opplevelse. Nei. Men hvordan blir det nå å komme tilbake til Oslo, hvor du jo bor til vanlig? Du jobber som... Byggingeniør. Blir det litt kjedelig det da, når du har hatt all slags eventyr og utrolige opplevelser de siste 4 månedene? Ja, jeg kommer nok til å gå rundt og lete etter kontraster og hvor er myggen. Ja. Men har du drømmer om andre eventyr der ute? Ja, det får vi se hva det blir etter hvert, men jeg er ikke ferdig med tur. Det ser ikke sånn ut. Nei, nei. Du får huske å tipse oss da neste gang du pønsker på et eller annet eksotisk. Ja, det skal jeg gjøre.